Step out into the dawn. You pray till the lights come on. And don't you feel like you've just been born? Forventet godt vær, ser det som. Hardt, mye syre. Skal jo Synne Skar og Sundby være med, så det blir jævlig god konkurranse. Ski smurt, og løypene preppa så det holder. Så det gledes. Jeg forventer å møte mange unge, raske skiløpere som utfordrer meg, og så skal jeg prøve å slå dem, men utenfor hva jeg har hørt, så det mange gode her, så det blir hardt. Triks. Jeg har lært noen indianertriks opp igjennom og prøver å lære denne gjengen det. Det utrolig talentfulle utøvere, så jeg klarer å lære bort det vet jeg ikke, men jeg gjør så godt jeg kan. Som Martin bruker i sin treningshverdag. Så du kan bare komme inn, og så skal vi se hva vi gjør. Hallo folkens, det dere ser bak meg nå, det siste dag av Skicamp Sundby. Vi har hatt helt rå dager. Jeg aner meg at folk ferdig, helt utslitt, men jeg tror de har hatt det dritartig. Neste år så inviterer jeg deg til å være med. Vi kommer til å ha en fantastisk skiskole på Sjusjøen, og jeg inviterer deg med Skicamp Sundby 2019. Meld deg på nå da, ses vi!